så mye tilbake hit til Minas habitat. I dag har jeg laget en film på det her med tid, fordi jeg er en som veldig ofte overvurderer hvor lang tid en ting tar. Og det gjør jo at jeg utsetter oppgaven, og så tenker jeg mer over oppgaven inni huet mitt enn det det faktisk gjør å gjøre oppgaven. Så nå har jeg tatt tida på alle de tingene jeg synes er dritkjedelige, for å se hvor lang tid jeg faktisk bruker. Jeg fikk i hvert fall noen aha-opplevelser som jeg kan ta med videre til neste gang jeg må utføre oppgaven. Tømming av oppvaskmaskin. Go! Det endte med 3 minutter, og nå tok jeg det i et veldig rolig tempo, så jeg hadde mye å gå på hvis jeg ville fått gjort det enda kjappere. Men 3 minutter av livet ditt, det er ikke så mye. Dette er et prakteksempel på hvordan sofaen ser ut etter en kveld på sofaen. Og det er ikke ofte jeg gidder å gjøre det her hver kveld, fordi jeg tenker jo at det kommer til å bli like stygt igjen dagen etterpå. Men jeg vet jo også hvor deilig det er å se at sofaen ser helt strøken ut, og alle puter er puffa opp. Det tok 1 minutt, det. 1 minutt. Hva man rekker å gjøre på 1 minutt, da, det er veldig lite. Men man rekker i hvert fall å rydde i sofaen. Ta-da! Ser ikke det her mye mer innbudende ut? Da er vi over på rydding av kjøkken før jeg legger meg. Så da er det bare å sette i gang. Her er det ganske kaos, som dere ser. Vi er i gang. Og det ble faktisk kun 5 minutter på å rydde kjøkkenet, så nå kan jeg legge meg med god samvittighet og våkne opp til strøken kjøkken i morgen. Da skal jeg se hvor lang tid jeg bruker på å støvsuge huset, fordi det er en oppgave jeg ofte utsetter, og så har vi jo en liten... Jeg har en liten sånn her som røyter ganske mye. Jeg vet det er litt spesiell, men jeg bruker alltid hørselvern når jeg støvsuger. Au! Det er vondt! Og da starter vi der. Og det tok meg ca. 20 minutter, og det var jo ikke sånn veldig kort tid, men det er jo akkurat på smertegrensa, vil jeg si. En halvtime hadde kanskje vært litt verre, synes jeg. Men hvis jeg plutselig får besøken da, og må støvsuge huset før de kommer, så vet jeg jo at det tar veldig mye mindre tid å
støvsuger kun gang og bad og kjøkken og stue, I stedet for også å ta med de små gjestrommene og andre rommene som folk mest sannsynlig ikke skal inn I. Det var en lang setning. 20 minutter synes jeg ikke var veldig gærent. Da skal vi se hvor lang tid jeg bruker på å skifte på senga, for det har jeg aldri testet ut før, og det virker som en evighet, så det noe som sitter langt inne for meg å gjøre. Jeg har allerede finnet fram det jeg skal ha på som nytt. Vi setter I gang. Jeg vet ikke hva dere pleier å gjøre, men jeg har lært av min mor at man alltid skal ha et lag under lakene, sånn at alt midd og drit ikke går rett I madrassen, men heller tar veien gjennom et gammelt sengetrekk. Så jeg har jo en sånn madrassbeskytter også på, men... Der ble jo minnekortet fullt midt I tagningen selvfølgelig, men det tok altså... 11 minutter å skifte på senga. 11 minutter. Jeg var sikker på at det tok mye lengre tid. 11 minutter for en ny og ren seng, det virkelig verdt. Jeg vet ikke helt hva du mener, ja. Du enig, eller? Det ikke du som skal ligge oppi der, si. Nei, for det får du ikke lov til. Det hender jo da at du sniker deg opp likevel. Det jo litt koselig også når du gjør det, men... Jeg har ikke så veldig lyst til å ha senga full av sånne små Monty-hår. Det nok av de ellers I huset. Det å sette på en klesvask, det gjør meg ingenting. Men så det her med å henge det opp, brette det sammen og legge det på plass. Det der det ligger for min del. Så nå skal jeg ta tida på hvor lang tid jeg bruker på å henge klærne opp. Som dere kanskje så, der var det mye sokker og småting å henge opp, og det tok meg 5 minutter å henge opp hele klesvasken. Det synes jeg ikke var så veldig gærent. Da det på tide å brette sammen klærne, så skal vi se hvor lang tid det tar. Og det gikk jo faktisk kjappere enn å henge klærne opp, om ikke jeg husker helt feil. Og det endte med 3 minutter og 46 sekunder. Og det her noe jeg synes gørr kjedelig, og det å legge ting på plass I skuffer og skaper. Og de kurvene her kan fort stå opp til flere uker, hvis ikke vi trenger det som faktisk ligger nede I kurvene. Så nå jeg spent på å se hvor lang tid jeg faktisk bruker. Det endte med rett under 2 minutter. 2 minutter som jeg utsetter I flere uker. Altså jeg bruker jo mer energi på å faktisk tenke på oppgaven enn det jeg gjør på å utføre den. Så det noe å tenke på. Så over til badet og vask av vasken og doen, fordi det pleier jeg å gjøre samtidig når jeg først I gang. Og det også virker som et veldig tiltak, men jeg tror kanskje at det tar litt mindre tid enn det jeg tror. Og det tok 7 minutter. Jeg håpet liksom at det skulle ta litt kortere tid, kanskje. Så det var jo en liten nedtur. Men 7 minutter jo ikke, det ikke veldig gærent. Kommenter gjerne under I kommentarfeltet hvis det noe du ofte utsetter fordi du tror det kommer til å ta lang tid. Og eventuelt hvor lang tid du faktisk brukte på oppgaven. Og med det så vil jeg bare ønske deg en god dag. Tusen takk for at du så på, og så ses vi I neste film. Ha det så lenge.